Hei alle sammen, jeg er Tony. Jeg pleier normalt sett ikke å snakke på disse videoene jeg legger ut, men jeg tenkte jeg skulle prøve noe nytt nå for en gang skyld. Jeg har nettopp skaffet meg Drift 21 fra Steam, så jeg tenkte vi kunne egentlig teste ut det litt, se hvordan det fungerer. Så det er jo egentlig bare å starte en ny game her. Jeg gidder ikke å ta tutorialen, fordi at jeg har vært bortespillet en gang før. Så jeg kommer til å bruke en Xbox-kontroll på det spillet her. Og ja, sats på at det går bra. Her ser jeg vi har fått en bil allerede, en Mazda MX-5 ser det ut som. You will receive basic modifications to the suspensions and braking system. Fill in the missing parts as you wish. Select the interior of the car. Okay. Sure. Ja, her var det jo ganske nakent. Så her er det jo egentlig bare å begynne ganske kjapt. Skal vi se. Open warehouse. Ok, vi har 14.000 credits. Så jeg lurer på om vi skal begynne. Oi, vi har den. Da tar vi den. Da begynner vi med noe enkelt nå. Så kan man trykke på E, og da ser man også hvilke deler man mangler. Og der den delen du mangler er gjerne highlightet med rødt. Så jeg trykker på den. Så er det bare å holde den på plass og trykke på museknappen. Så blir den installert. Det samme gjør man her, da trykker du på den. Den er highlightet i rød, så da trykker vi på den. Og sånn. Da er vel i teorien motoren klar. Bare sånn for gøy så skal jeg sjekke. Ja, vi har muligheten til å bygge opp litt turbomotor her, men vi begynner med noe enkelt nå. Så da kan vi se upper radiator hose i 400. Ok, så vi må bytte de sånn at de passer med Mazda MX-5, ser det ut som. Man lærer så lenge man lever. Så da må vi gå her, for det var RX-7 selvfølgelig som er alltid der. Det var jo helt feil. Der! Så da passer den MX-5. Og MX-5. Nei. Vi ser. Sånn! Da kan vi prøve å sette den inn i bilen. Der. Da trykker vi på E igjen. Da ser det ikke ut som det mangler noe der. Vi skal kunne flytte bilen. Der. Sånn at den kommer på carliften i stedet, så at vi kan jobbe litt under den bilen her. Da må vi ha en girkasse. Det er også noe vi fikk gratis. Vi ser det at man starter med mye gratis deler. Man skal ikke klage for mye over det. Type 2. For de som ikke vet kanskje helt hvem jeg er, så er det jeg som da ble kalt stemmen i hodet på, eller fortelleren på streama til Jottersen. Og jeg har jo hatt den kanalen her i noen år, men jeg tror aldri jeg har lagt ut en video der jeg faktisk snakker. Så da, det her er jo nytt nå for meg. Så dere får bare, ja, bear with me, som det heter. Så skal jeg prøve å gjøre det beste ut av det.
Her er det jo egentlig bare å fylle inn de delene som mangler. Alt fra girkuler til håndbrekk og dashboardcover. Det gidder vi ikke å ha, det trenger vi ikke. Så må vi ha et sete på passasjeresiden. Jeg vet ikke om det er nødvendig at du må ha det, men jeg setter inn allikevel. Når du allikevel har det, så er det greit. Da tror jeg bilen er klar nok. Så kan vi prøve å gå på en single player. Nå har ikke jeg kjørt noe på den nye oppdateringen. Så vi må jo bare rett og slett prøve. Så her ser det ut som bilen var komplett i hvert fall. Så da er det frem med Xbox-kontrollen, og så får vi håpe på det beste. Skru ned lyden litt på spillet her, tilfelle du bråker mye. Oi. Oi, oi, oi. Kontrollen er ganske likt spill som for eksempel Forza Horizon og diverse andre spill på PC og Xbox for så vidt. Og etter det jeg har skjønt, så skal du jo tjene mest mulig drift points da, for å kunne sikkert få mer penger, sikkert. Men det ser vi jo etter at man har lekt litt her. Her må det litt angle kits på plass, litt vicefab eller noe i den duren. Ha litt, også litt mer power, gjør jo ikke noe det heller etter hvert. Første inntrykket av spillet sånn som det er nå, det er at jeg føler ikke at det her er noen form for simulator. Så, men jeg skal prøve det på riggen når resten av utstyret på plass. Jeg venter fortsatt på en ny rattbase. Ellers så er alt på plass. Jeg venter på en Moza R9 Direct Drive base. Og har da byttet ut fra en Fanatec Club Sport Wheelbase 2,5. Veldig fornøyd med den, men jeg følte det var på tide å prøve seg litt på Direct Drive da. Og etter det jeg har sett på det spillet her, så er det faktisk multiplayer på det her også, så jeg må jo se om jeg kanskje får med meg Jotersen for eksempel til å være med å spille litt her også. Det her er et spill som ikke koster, ja, det, på Steam så koster det vel nå rundt, for jeg betalte vel et par hundre kroner for det det var. Om det er verdt eller ikke, det er vanskelig å si. Men ja, morsom tidsfordriv. Vi kan jo hoppe tilbake i garasjen nå og se om man tjente noen penger på det der. For jeg føler for en oppgradering av den bilen, det er nok ikke så dumt. Ja, 49 credits, så det var jo ikke store summen jeg tjente der. Så da kan vi jo prøve en challenge. Okay. Vi må ha en dyno-test. 172 hester og 205 newton. Ja, nei, men det er bedre enn ingenting. Da får vi se der. Og så der. Da prøver vi oss på en challenge, bare for å se. Se om vi kan tjene noen ekstra credits der, da. Ok. Se der, ja. Oi, der tjente vi ganske mye også. Det var jo 2775 i credits allerede der. Det var jo ikke galt. Vi ser RB. Det er den. Da ser det ut som vi skal ta en drifteseksjon, kan det se ut som.
som da går utenfor banen faktisk. Gjorde det bra, vi skulle bort her. Jeg må si det at styringen i det spillet, det ikke verdens beste. Men som sagt, det litt underholdende. Helt lite tidsfordriv. Prøver på nytt her nå da, for nå vet jeg hvor jeg skal. Tjente nå 2008, ja, men det var ikke så galt. Da skal vi ta en loop rett og slett der da. Skal vi se om vi får til det. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal si for noe når jeg lager video her, men dere som eventuelt ser på får gjerne komme forslag til hva jeg kan snakke om, rett og slett. For det er sikkert noen som lurer på noe eller ikke. Det er bare å komme med forslag til hva jeg kan prate om. Og for dere som ser på, dere er vel kanskje allerede medlem, men vi har en Discord-kanal som jeg kommer til å legge linken til i beskrivelsen på videoen her. Dette her var jeg ikke noe flink til. Føler den bilen her skulle hatt en del mer power. Dette ble ikke noe bra. Jo, tjente brukbart, så da prøver vi neste også. Etter den her så tenker jeg skal ta med bilen tilbake inn i garasjen, og så ta ut motoren, og så se om jeg kan få dyttet inn en turbo, et turbooppsett på den, for å se om det hjelper litt grann på power. Vi begynner ikke bra her, nei. Den vil jeg gjerne ta på nytt, ser jeg. Langt ifra bra nok. Uffa meg. Her skal det mer power på plass. Det er det ikke noe tvil om. Så da går vi tilbake til garasjen. Og så skal vi se da om vi ikke får bygd litt motor før vi prøver oss på en ny runde. Så da er det vel bare... Skal vi se... Ah, ja, ok, vi må ta selvfølgelig ut girkassa først, ja. Skal vi se. Da er drivaksjeren. Må jeg vel ta ut. Girkassa. For det er sånn man behandler en girkasse i virkeligheten, tenker jeg. Sånn, da har vi tatt ut motoren, og da kan vi ta den. Oi. Og så kan vi sjekke her, da har vi turbomanifold der. Det blir sikkert et dyrt bygg, men det er bare moro. Da tar vi opp den, setter den der, og så kan vi trykke på E igjen, og da får vi... forslag til hvilke vi kan bruke. Tenker vi kan ta... Vi tar en type 3, vi. Ja. Da må vi ha litt filter.
her. Skal vi se. Vi tar den og soppfilter, det ser kult. Liten wastegate der. Så tilbake inn med den. Og så tror jeg at den må av. For den der må på. En blow off pipe. Og en blow off ventil. Og hvis vi da move engine 2. Ok, hvorfor får jeg ikke flytta motoren tilbake igjen? Hvorfor? Skal vi se. Åja, trykket litt feil. Sånn. Jeg regner vel med at jeg må ha en intercooler inn her et eller annet sted også. Hvorfor får jeg ikke tatt av den? Der, ja. Vi ser, da tar vi en stor en når vi først er i gang. Da må vi ha noe rør. Må vel ha et rør til, vel? Skal vi se. Så vi får tatt den fra undersiden, der ja. Der. Og da er det inn med girkassa igjen. Og... Oi. Ja. Hadde en allerede, men det får bare være. Sånn. Da kan man vel... Ja. Clean garage of all unassembled parts. Da blir alle de gamle delene borte. Da kan vi flytte den tilbake igjen dit. Og så skal vi se, kan vi sjekke om det har blitt litt mer power i denne bilen. Vi gikk opp 115 hester, så da har vi 287 hester og 300 newton. Så da tenker jeg vi får ta en prøverunde med det. Neste steget da blir jo selvfølgelig å oppgradering av understellet. Få denne bilen til å få litt mer... Og se der, ja. Få litt mer styring. Jeg lurer på om jeg egentlig skulle hatt 8-tall der. Det tror jeg faktisk. Så da prøver vi på det nå. Bilen her er ikke verdens beste. Det var litt mer riktig, tenker jeg. Fortsatt veldig dårlig, så vi må fortsette å prøve. Mye bedre. Vi prøver igjen challenge til før vi gir oss med denne episoden her. Og så tenker jeg neste episode så skal vi bytte understell på bilen og prøve å få den bilen her enda bedre. Det er, som jeg har sett i det spillet her, så er det en del biler, alt fra BMW til Nissan, Subaru og flere. Planen å kunne oppgradere til noe litt morsommere etterhvert. Etter det jeg har skjønt, så skal du vel kunne sette nesten
alle motorer i alle biler. Så da får vi jo bare se hvordan det kan utarte seg. Jeg tenker vi kan jobbe videre med Mazdaen her inntil videre. Vi ser, det ble vel ikke stort med poeng. Nei. Men jeg tenker vi sier det er greit for nå, rett og slett. Og så ser vi da neste episode om vi kan få gjort noe mer med den bilen her. Det tror jeg kan være morsomt. Så da tenker jeg nok at vi sier takk for i dag. Og så ses vi neste gang.